Halloen. Nå er det fint vær. Det er snart sommer i hvert fall. Og det er klart for årets første gummibåt-action. Skal på den vanlige, håper jeg, gummibåtplassen min. Stranda der jeg bruker å få flyndre. Jeg har fått steinbit. Vi kjører på. Satser på flyndre i dag. Har litt trua det litt tidlig på året, men jeg tror at, det er mulighet for å få fisk. Så, bli med, så kjører vi i gårde. Da er båten klar, stanga er klar. Vi er klart med det vi skal fiske med. Vi fisker med vanlig, helt standard rødspettutstyr. Loddet på bunn, anglene, den bakerste ligger ned på bunn bakom loddet. Fremste henger litt over bunn foran loddet. De skal vi henge med blåskjell. Så får vi se om det er noe flyndre, så tar det. Da har vi fisk. Der har vi fisk. Hva det er for noe da? Ja, litt nappet kanskje til å flyndre, men det er ikke liksom tyngden til å flyndre kanskje. Litt usikker, kan være. Ja, spørs. Nei, vi skal da få så fikk jeg glimt av huset, ja. Ja. Det er huset. Huset. Da er vi litt djupt. Vi kjører den vanlige husevarianten der vi tar begge anglene, ja. Det er den som gjør det i huset, altså. Ta begge anglene på foten av saken. Der er angel nummer 1, løs. Og angel nummer 2, den har du valgt å svelge skikkelig, eller? Åh, koselig. Ja, vi får se hvor det går. Skal skru av og prøve å få den løs. Hvis ikke, så må jeg faktisk bare ta den. Her har vi fisk på. Det, min kjære. Men, kan fort være flyndre, tror jeg. Ikke helt sikker, men vi er grunt. Nappa ganske forsiktig. Deretter så får jeg bare tyngde. Please være flyndre. Please be a flounder. Ja, det er i flyndre. Yes. Men kanskje det er spettet, eller? Ja, vi ser. Nei, det var litt sånn flyndre, ja. Hei! Årets første flyndre! Merk oss botten. Ja, det er ganske pen sånn flyndre, faktisk. Ah, jeg har så lyst på flyndremat i dag. Skal vi få noen flere, så blir det middag. Yes! Big start. Hei, fisk på! En litt annen plass nå. Ikke en stor fisk i hvert fall, det er det første vi kan si. Men kan det være flyndre? Ja, kanskje. Ja, ikke sikkert. Og det er faktisk flyndre. Ja, nice. Det er sant flyndre, det er akkurat fra den spotten her. Fått flyndre her før.
kjøpe den her. Den er ok. Ok, pen sandflue. Den da større enn forrige, altså. Det der er ganske stor sandflue, vil jeg synes jeg. Se den. Den er faktisk ganske pen, altså. Det er veldig mange flere til den der som har middag. Rett utfør her. Nice! Nå setter den vel. Hvertfall forløpig. Ser den ikke enda. Under båten. Man har beantatt det i flyndre, selv om jeg ikke ser den. Det er det. Sånn flundre. Ta med en sånn. Ja da, nummer tre! Woho! Begynner å bli mat av dette. Nice, nice, nice. Fisk på! Tror jeg er ny flundre. Kanskje... Ja, den er ikke stor, vel? Eller? Den er litt bedre enn forrige, kanskje. Det er en til. Sånn flyndre vel, eller ikke? Øverst angeren denne gangen. Den er ganske brukbar. Før jeg begynte å ro, så den tok bare mens den lå på bunnen. Der var den! Jeg tror jeg nesten ikke kan klare middagen til Rydda, for det er ganske mye kjøpt igjen flyndra. Hardt til, så er hun helt sikker. Diggas, det ser artig å fisk flyndre. Det er, altså, gummibåt og flyndre. Fy faen, jeg elsker det. Ah, deilig! Det er fisk på, ja. Det var det jeg kjente. Jeg trodde egentlig bare... Agne var borte. Og så kjente jeg at det var litt tungt når jeg skulle dreke opp. Det var det. Til sandflyndre. Nummer 5. Hei. Nice. Den var litt lite, men den er over minstemålet, så... Så har de plukket den bare ned, altså, for det er jo veldig sjeldent man får sandflyndre under minstemålet, for minstemålet er så sinnssykt lite. Det er bare 23 centimeter. Det er sikkert 25-26. Jeg har faktisk aldri fått flyndre. Nei, flyndre er ikke så røst på at heller det er min små. Men det er ikke sånn flyndre. Så. Nei, det er bra. Nummer 5. Fornøyd? Jeg er fornøyd. Hva er det sånn flyndre? Ja, det er sånn flyndre. Sannsynlig middag. Her oppi. Ja. Men det her er stor sandflyndre som er bra. Ja. Det er skikkelig. Hva var minste målet på de igjen? 23 centimeter. Ja. Her er... Her er det... Det er 5 kanskje. Greit. Nå borti der. Ja, men det er bra size. Ja, det er... Jeg skal faktisk ta mål der. Se om det blir sandflyndre først. Det kan være. Men da begynner vi med fish and chips. Der er sluttfangsten. 5 stykker sandflyndre, skulle du si rødspette. Ja, sandflyndre. Største på solide 34 centimeter. Det er ganske stort å være sandflyndre. Kanskje det største jeg har fått, litt usikker. Få det til sånn, altså. Så det er sånn touch and go. Men i hvert fall, det blir middag. Nydelig ut i gummibåten igjen. Det blir flere turer ute i denne sommer, for å si sånn. Og, nei. Takk for at du ble med. Så får du huske å abonnere på kanalen min. Så, ses vi ikke så lenge.